Velkommen inn I mitt rike. Ja, dette ditt rike, ass. Dette mitt rike. Det jo her jeg født og oppvokst. Og så har jeg fått med meg en 75 kilos kosebamse til deg. Så du føler du klar, eller? Jeg har jo ikke varmet opp, men jeg Nei, nei, men det jo en del av økta. Det en del av økta, ja. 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 Da kan du bare følge Sebastian. Mm. Han heter Sebastian, forresten. Nei, Sebastian. Vi kjører en oppvarming. 10 minutter. Tida går! Hver dag på trening som en dag med mening! Ja. Det en gave. Sidelengs, arm over hodet. Starter vi der allerede med den pustinga? Jeg spent på hvordan dette skal gå. Ok, skal vi få varme av skuldra litt da? Ut med armene her mens vi jogger. Tomla ned. Og knyte. Nå begynner jeg kjenne. Opp med armene. Holder dem der hele tiden. Jeg vil bare fortelle at dette en del av barnepartiet. Ok. Ja. Opp med armene, da. Jeg prøver. Du skal ikke slutte å løpe. Nei, jeg prøver. Det jo bare en melkesmann på farmen, dette her. Ja. Det helt sykt. Ok, da rister vi litt løs. Jeg kan bare minne deg om at du har trent 8 minutter. En del av oppvarmingsrutinene våre faktisk akrobatikk. Så vi starter med å stupe kråket forover. Kom igjen. Og hele veien, og så jogger vi tilbake. Herlig. Jogger tilbake, langs sidene. Jeg blir svimmel. Jogg tilbake. Ok, bakover. Jeg kommer til å spy. Vi har ikke startet treninga engang. Ja, men det det der rundt. Ja. Jeg blir helt forvirret. Fortsett. Jeg fortsetter. Sånn, jogg tilbake. Å, Gud. Når du sier at det kvalm, og så lager du de lydene der, så tror jeg du spyr hele tiden. Ja, ja. Jeg bare prøve. Kom igjen, bare gjør det! Bare gjør det! Jeg føler som jeg skal spy hver gang jeg bare går rundt. Spyr du, så spyr du. Jeg tørker opp, jeg. Ok. Her har du en brytematte. Den inndelt I 3 zoner. Du har en gul zone, som liksom senter av matta. Og så har du en rød zone. Da du ute på det som kalles ordentlig zone. Her får du tilsnakk av dommeren hvis du beveger deg ut hit. Du ute på det blå, så får du poeng imot deg. Ja. Men da blåser dommeren av kampen, så det inn til senter igjen. Hovedpoenget egentlig å få kastet motstanderen rundt. Det hovedpoenget. Det skal ikke vi gjøre nå. Nei. Det eneste du skal sørge for nå, å holde deg på beina. Smil. Ja. Og det ikke så lett. Nei, det ikke lett. Så da, ta dere t-skjortene. Se på den musikken der. En siste ting. Ja. Det står Berge på ryggen din. Ikke skjemme ut drakta. Kjør! Ok. Du skal ikke ut av matta! Jeg prøver! Ja! Kom igjen! Dra meg om! Og så det effektiv tid, så hver gang du nede på matta, så stopper jeg tida. Lars! Faen, han har stekket! Du skal ikke legge deg ned! Jeg klarer ikke det. Jo, jo. Det klarer du. Hold deg inne på matta nå, ikke tråkke på det blå! Tid! Kan jeg få vann? Jeg får... Ja da. Bare rull det inn. Dæven, du maser da. Det første mannen som ligger sånn på en brytematte. Altså, for en stil. Du ser som havfrue som ligger der. Kom igjen, kom da opp. Dytt I tjukkassen. Bare bruke låremuskler. Kom igjen da! Kom igjen da! Mer framover! Kom igjen, mer tempo på beina nå. Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Kom igjen! Nei, kom igjen, kom igjen! Kom igjen! Ja! Yeah. Inn og bryte! Inn og bryte! Inn og bryte! Opp igjen. Tida stopper hver gang du ligger nede. Ja. Bruk de krefter, da! Du må stå imot! Du kan ikke bare dette ned som en potetsekk! Kom igjen, da! Tid! Ti spennstopp! Her! Ordentlig opp! Ordentlig opp! Kom igjen! Kom igjen! Ned med rumpa, da! Hallo!
Kom igjen, bøy beina. Der, ja, mer tempo, mer tempo. Du har ikke tatt én ordentlig ennå. Inn igjen. Spy her, kom igjen. Når du spyr, så i hvert fall vri på huet sånn at ikke Sebastian får det over seg. Tid! Ja, men da har du trent bra, da. Ses i morgen klokka 11. Takk for i dag. Fy faen, Sebastian. Din jævla k***. Hva var motivasjonen i det hele tatt til å gidde dette her, da? Rett og slett bare skal ha nytt barn og sånn, og prøve å liksom ikke være sånn tjukk, slapp pappa. Nei. Jeg har sett på de prøvene vi har tatt av deg, Håvard. Og det er et forbedringspotensial der, jeg må si det. Det er det? Det er det. Man pleier å ha en sånn tommelfingerregel at under én, det er bra mengde med triglyceryder, for det er skikkelig ille. Og du hadde over 2,5. Hva betyr det? Det betyr at i blodet ditt til enhver tid så flyter det mer fett enn det burde gjøre. Og i praksis det det gjør for deg er å gi deg litt økt risiko for hjerte-karsykdom hvert år. For du har hørt det før, at du har høyt kolesterol, at det er masse høyt kolesterol i familien din. Egentlig ikke. Nei. Aldri hørt før. Du virka litt sånn sjokka. Ja, at det var liksom sånn, liksom skremmende høyt, det hadde jeg ikke trodd. Ja, det er mye høyere enn det burde være. Men for de aller fleste, så er det akkurat sånn som den vekta di som du ser falle nedover. Akkurat det samme skjer med kolesterolet, bare du tar de riktige livsstilsgrepene. Nei, jeg vil jo helst være, jeg skal jo være litt sånn... Jeg skal jo være en pappa som det er litt drag i. Jeg vil jo det. Jeg kan ikke bli sånn syk pappa, med mindre jeg må. Når dette er over, dette lille 16-ukers prosjektet, da må jeg jo ha kolesterolverdier som er ikke i det røde, men i det blå området. Og så må jeg bare holde der. For resten av tida. Det er et langt perspektiv. Men det må bare bli sånn. Så da er det bare å... Da er det bare å fortsette å gå. Det er så ulike mennesker å møte, og for meg som jeg var litt sånn psykolog første halvtimen og kjenne på hvilke mennesker er det jeg møter. Hvor er de igjen? Er de klare for dette? Ikke klare? Og det er jo ulikt, ikke sant? Halla. Hei. Nå er vi klare. Velkommen. Takk, takk. Jeg var sånn og prøvde sånne chins. Ja. Så da klarte jeg én. Når vi er ferdige, over 10, så 11. Alt over 10 er bra. 11 er fantastisk, 9 er for dårlig. Musikk i mine ører. Han går skyhøyt ut. Ja, kjempebra. Og så om 16 uker, 11. Det er for en framgang det hadde vært. Å, fy faen. Hæ? Ja, det er helt ekstremt i tilfellet. Er det for ekstremt? Jeg liker utgangspunktet. Jeg må støtte han i det. Sørge for at han kommer så nærme som mulig. Da. Kom igjen. Bra, Håvard, kom igjen! Du har halvannen. Ja. Du har halvannen. Jeg har bestemt meg for å kjøre Håvard litt. Ja, det var gøy. Jeg skal være litt streng med Håvard. Jeg tror han tåler det. Ok. Går opp og toucher med albuen. Ja. Seks på ene siden, seks på andre siden. Ok. Sit-ups er en sånn type øvelse man kan være ganske kjapt på igjen. Ja, kom igjen. Ta, kom igjen. Saka! Saka! Kom igjen. Fem. Siste. Seks. Og så puste litt. Det var mye pusting underveis. Ja. Hold igjen med magen. Tre. Like flink med ryggen. Fem. Hold, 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 hold. Ferdig. Ned. Herlig.
30 sekunder igjen. Det er bra, det. Herlig. Kom igjen. Kom igjen. Kjør på. Herlig. Kjør på. Kom igjen! Kom igjen, siste. Det var feil. Det er ikke feil. Ja, fordi du er du får du maks ut av øvelsen. Nå er du på limit. Ja. Det jeg ikke hadde likt, er at du hadde tatt 6 ganske easy, så hadde du gitt deg på 6. Det liker jeg ikke. Nei. Håvard skårer skyhøyt på vilje, skårer skyhøyt på ambisjoner. Så jeg elsker energien, og jeg synes at vi har hatt en herlig treningsøk. Det gir deg noe å komme på trening. Jeg likte så godt å trene med Martin. Han kan pushe uten å rope, fordi han er liksom Martin Jonsrud Sundby. Det kunne jeg gjort hver dag. Altså, hvis jeg bare kunne trent, og noen hadde liksom kommet, så her er sjeken din lille eie. Så, åja, så deilig. Og så, da hadde jeg ikke gjort meg noe. Men det er liksom alt rundt som er vanskelig. Spise til tider, handle inn, faen meg, veie ting. Det er det som er det verste. Jeg må jo spise én mat, og så må resten av familien spise noe annet. Det er liksom, jeg må finne ut av det. Det synes jeg er dødsvanskelig. Det som skjer, er at jeg blir veldig trøtt. Altså, når jeg liksom spiser som jeg gjør, og så trener, så er det at jeg bare må sove litt. Så jeg måtte jukse sove litt, og så våkner jeg. Og hva ser jeg da? Jo, da ser jeg at min kjære samboer har altså... Ja, hun har valgt å bake en liten kake. Den har jeg lyst på. Jeg kan ikke spise. Jeg har lyst på sånn, du vet, jeg har lyst på sånn svært. Det er det jeg har lyst på. Det jeg tror jeg har lov til, det er å ta meg en sånn. For det står at vi kan spise litt frukt og sånn. Det er litt sukker i den, så... Ok, ok. Nå, han koketterer, han koketterer. 17,5 kilo! Jeg sa det! Jeg var tulla. Nei, jeg gikk ned 12 kilo. Ja, men det er... Og så er det 10 centimeter, så det var jeg også ganske fornøyd. 10 centi? Oi, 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 dette ser ikke bra ut. Å, herregud, det er alt for mye. 87, hvor mye trekker du fra? Trekker fra en kilo på klær, faktisk. Nei, det er mer enn en kilo på meg. Se, jeg har jo den. Det er jo hjemmestrikk pluss mobil, og det er mer enn 1 kilo. Men det er ikke mer enn 1,2. Ja, det er jo 2 kilo. Sånn. Ja, det synes jeg var veldig strengt på hva du trekker fra. Bare være helt puste ut. Hele det matgreiene har gått helt i oppløsning for meg. Det får jeg ikke til lenger. Det er for mye annet. På vekta så har du gått ned ca. 5 kilo totalt. Og lividen har gått ned 5 centimeter. Ok, ja. Så det er bra. Ja, det er kjempefint. Bra. Jeg er dårlig på kilo da. Bare 5. Du har gått ned nesten 0,5 kilo i uka, så det er jo bra sånn helsemessig, så er det kjempebra. Skuffa jeg, altså. Lividen er jo gått ned ganske bra, da. Ja, det føltes greit, ja. 5 centimeter er bra, og ja. Det er jo trening også, og det har du gjort mye mer av nå. Ja. Så kostholdet skal vi jobbe litt med, altså. Ja, vi må gjøre det. Så må jeg bare... Men det må vi snakke om. Ja, ja, vi snakker om det. Ja. Jeg hadde jo en snikende følelse av at jeg ikke var the biggest loser. Eller kanskje at jeg var the biggest loser. Men ikke the biggest weight loser. Hvis det gir mening. Og det fikk jeg jo bekreftet. Jeg har gått ved 10% av gamle Sandeep. Oh! Rett og slett 10 kilo, ass. 10 kilo? Det var mye. Det var litt mer enn det jeg regnet med. Nei, men du har gått med. Jeg merker at jeg blir sånn delt, at jeg både er glad for dine vegne, og så er jeg... Men så... Jeg blir en liten, misunnelig mann. Ja, men jeg gjør det. Du som sprekker hele tiden. Ja, ja, ja. Kanskje det er det man skal gjøre? Ja, men det går an å sprekke en gang imellom, da. Så fortsatt... Jeg blir sur. Hvorfor skal han... Jeg har jo jobbet hardere enn deg. Hvordan vet du det? Hæ? Hvordan vet du det? Yes, det bare vet jeg ser på fyren. Han trener ikke sånn som jeg trener. Det der er bare rød. Velkommen hit, Holmenkollen. Kanskje et av de mest ikoniske monumentene vi har i landet. Det er et flagg på toppen her oppe. Det ligger 64 meter over bakken, og dit har jeg tenkt at vi skal komme oss i dag. Det ligger trapper hele veien, og de trappene skal vi gå. Ready? Kjør!
Hvor mange tror du det er? 800? 700, tenker jeg. Ja. Tyngre enn jeg trodde. Det er tungt som faen. Jeg føler at det gikk kjempebra de første 50 skritta. Og derfra ut var det bare jævlig. Ah, det er noen som har spydd. Det jeg hadde bestemt meg for var at jeg skulle opp uansett. Og opp uten noe særlig stopp. Håvard gikk forbi meg. Da liksom mistet jeg litt gnisten. Jeg kjente at jeg ikke kunne ta den igjen. For han hadde liksom høyere tempo etter at jeg var kake. Her er også en trapp. Så kom jeg først opp, da. Men du vet, det er ikke noe konkurranse, dette her. Nei. 699. Det er ikke så viktig for meg. Det er gruppa. Ingen er oppe før alle er oppe. Det er det som teller. Og at Christer blir nummer to. Bra jobba, Christer. I dag har jeg fått en handleliste. Jeg skal handle inn ting til mitt fremtidige barn. Men da har jeg altså tatt på meg denne vektvesten. For å få forbrent mest mulig kalorier underveis, ikke sant? Men den ser jo litt rar ut, den vesten, og det merker jeg. Når jeg går på gata og folk kikker, at det er nok noen som tror at jeg er ute på et litt annet oppdrag. Dette er jo greit. Kall, oi! Ja, det er litt å vokse i det, 6 måneder. Det som jo hadde vært bra for meg nå, det er jo faktisk å få en sånn vogn med sånn treningsvogn med store hjul. Dette er jo jogger her. Ja, ja. Så her. Ja. Det går jo an å løpe med den. Den var fin. Jeg tror jeg tar med en sånn, ja. Ja. Sånn. Der! Ok, da går jeg. Da er vi i mål. Ja, det blir jo litt. Da ble det 25.239. Da bare tar vi med denne her også. Det ble det nå, ja. Ja. Sånn. Her, ja. Takk for i dag. Jo, takk for det. Ha det bra. Ha det, ha det. Hvis vi nå regner sammen all den vekta her, pluss vekta av alle de tingene jeg har kjøpt, så blir dette ganske tungt, ikke sant? Jeg tipper jeg har bært på kanskje 45-50 kilo. Gått ganske mange skritt. Så jeg regner om i kalorier, så mye ekstra vekt, ja. Jeg tror i hvert fall 1000. Jeg tror minst 1000. Så dette her er en veldig god kombinert nytteøkt og treningsøkt. Meget bra. Dette er nervepirrende. Ok. Mm-hmm. Kan du bare vente noen sekunder? Jeg føler meg mye lettere når jeg gjør alt, egentlig. Det er ganske stor forskjell. Så jeg håper, hvis vi kan håpe at jeg har tatt av 10%, da, for å håpe på det. Du startet på en vekt på 91, og nå er du på 80,8. Så da har du gått ned 10,2 kilo. Det er jo bra prosentvis nedgang, da. Det er 11,2% av kroppsvekta di. Du så nylig, da. Lividen, da. Ja. Startet på 108. Ja, det er pent. Nå har du... Men nå har du 98, så du har gått ned altså 10 centimeter. Jeg kan ligge på 98, ass. Det tenker jeg er... Det er bra nok, da. Det beste er at kroppssammensetningen din har vært helt rå endring på. Selv om du har gått ned i vekt, så har du klart å bygge muskler. Helsemessig så har du en kjempegevinst nå. Det er pluss og pluss. Jeg hadde jo et slags sånn tullemål om at jeg skulle ned på 70-tallet. Men så fikk jeg vite alt det med, liksom, med musklene og det andre liksom totalpakka. Og da ble jeg veldig fornøyd. Det er veldig deilig. Jeg er veldig glad for akkurat det med at jeg ikke har blitt svakere. Jeg er så happy. Takk for reisen. Du har vært en glede. Det har vært lagt ned mye bra jobb. Så det var kjempefint.